Litt imponert. Ja, veldig. Og fine. Takk. Oi, herregud, så bleik. Du var dritbrun. Ja, jeg har jo klint hele ansiktet mitt for fullt av klissklass. Å, guri. Er det opp der? Ja, til høyre. Nå skal vi på Europris og noe mer. Vi skal også på Europris og kjøpe nisser. Julefigurer. Julefigurer. Mamma, du har mye fra før. Nei. Men... Jeg tenkte jeg kunne vise dere litt hva jeg har shoppet. Sånne julepapirgreier. Jeg synes de her var veldig fine. Jeg kjøpte de på Europris. Så da kan jeg egentlig bare starte å begynne å pakke julegaver. Fordi det er alltid godt å få unna det. Og så kjøpte jeg en liten søt kvast, holdt jeg på å si. Et lite juletre. Som jeg tenkte kanskje jeg skulle ha ved siden av TV-en. Det tror jeg blir skikkelig søtt. Og så kjøpte jeg med... De kulene her, så de skal jeg pynte etterpå. Så det blir dritbra. Så kjøpte jeg meg to sånne. Fordi jeg trenger en til rommet, og en til bak sofaen. For der skal jeg ha opp... Eller jeg har satt opp sånne juletrestaker på en måte. Eller er det ikke det til juletrestaker? Kjøpte også litt mer sånn stash til julepakninga. Jeg synes også de her var kjempefine. Et litt tips i forhold til sånn julepapir og innpakning og sånn. Det er egentlig Europris. De har masse, masse fint, og til en veldig fin og billig penge. Jeg synes papiret er ganske bra også, så det anbefaler jeg virkelig. Kjøpte også et par trær med litt sånn snø på. Kjøpte meg også en liten blomst. Aluminiumsfolie, for det trengte jeg mer av. Kjøpte meg masse sånne lys. Jeg har jo både sånne lys på bordet og på veggen. Så, de her blir kjempefine i jula. Jeg er jo egentlig ikke så veldig sånn rød av meg. Men jeg tenker å kombinere rødt og gull. Og litt hvitt. Så jeg tror det blir fint. Se så sykt søt den her var. Den lyser i tillegg, og det var bare kjempefin. Så den her har jeg kjøpt på Europris. Siste tingen jeg kjøpte var den her. Synes den også var... Veldig fin, så jeg må finne et sted å sette opp den. Så jeg må nok få tatt bort noe av det pynten jeg allerede har for å få plass til det her. Men jeg synes også den var dødssøt. Jeg har finnet rød tråd som jeg henger opp de her med. Jeg hadde egentlig håpet at det var med sånn tynn tråd i det settet her, men det var det visst ikke. Så jeg får bare bruke, jeg har ikke så veldig mye rød tråd, men jeg får bare bruke det jeg har. Og så får jeg heller bare... Eventuelt kjøpe noe mer tråd hvis jeg trenger det.
tok også med litt juletrinn som jeg hadde hjemme. Jeg hadde noe i hvert fall. Og da har jeg blant annet de kjempesøte englene her. Så de må jeg finne et sted å henge. Litt sånn usikker på hvor jeg skal henge de egentlig, men de er i hvert fall utrolig søte. Og de kan jo sikkert stå inntil noe, det er ikke sikkert de må henge, men ja, jeg er straks ferdig med det jeg skal pynte til nå, og da skal jeg vise dere. Da har jeg fått pynta litt, så da tenkte jeg å vise dere hvor langt jeg har kommet. Og det er så lite som gjør at det blir så koselig, og kanskje litt tidlig å allerede ha pynta, men jeg tenker at i år så er ting annerledes, og det er bare så koselig å kunne ha jula litt lenger. I tillegg så kommer jeg til å være en del i Hedalen i jula, så derfor så tenker jeg at da er det veldig hyggelig at i hvert fall hele desember og litt av november også er pynta, sånn at jeg får skikkelig god julestemning.